Jeg har en middels jobb, jeg har en middels bil, jeg har en middels leilighet som ligger middels til. Og jeg middels flink, ja, jeg middels glad. Jeg har en middels kone som lager middels mat. Det så fint å være middels mann, det så godt å ha det middels bra. Det så fint å tjene middels godt, og ha en kone som middels flott. Yesterday.